Hallo folkens, velkommen tilbake til en ny Wish-video på kanalen. Først og fremst vil jeg takke for en veldig bra respons på min forrige Wish-video. Det var koselig. Da skal jeg ha et mål på 100 likes på denne videoen her. Kanskje vi klarer å bikke 100 likes. Kanskje vi klarer å bikke litt under. Kanskje vi klarer å bikke over. Uansett, i dag så skal vi ta for oss et produkt som de fleste har vært borte i. Som ligger i denne lille pakka her. Først og fremst vil jeg si at jeg synes det er veldig fint pakka inn, det produktet. Vi skal nemlig ta for oss datamus. Denne datamusen her, som jeg har bestilt fra Wish, kostet så mye som 52 kroner. Så det var ikke sånn kjempedyr mus. Men det var heller ikke overdrevet billig. Med tanke på at du får ganske billige muser på både Komplett og Elkjøp og sånt til 200 kroner. Kanskje billigere også. I så fall, det her skal da være en type gamingmus. Som du ser på sidene, så er det de basic vanlige knappene. Der kan du stille sensitiviteten. Der er vanlig rulle. Hittil så synes jeg at den virker overraskende bra i selve plast og sånt. Måten du klikker på. Den virker ganske grei å ha i hånda, men vi skal jo teste den. Jeg skal jo prøve å spille Fortnite med den, tenkte jeg. Min datamus som jeg bruker nå, nå står jo den i da, som du ser litt blinking og litt lys og sånt. Den er som sånn her. Skal jeg legge de opp mot hverandre, så er jo... Den har ikke kjørere her. Du ser ikke så godt, men under her så er det sånne små åpninger der vi klikker med musa. Her er faktisk ganske billig. Den følte med PC-en, og jeg tror du kan kjøpe den alene nå for 200 kroner eller noe sånt. Men nå skal vi i hvert fall dra ut den musa her, så skal vi koble til den musa her, og så skal vi spille et game of Fortnite og se hva jeg syns om den. Om den her faktisk er brukbar, om den er treig, noe å se ned på. Så da er jeg koblet til datamusa. Første jeg legger merke til er at ledningen ikke er lang nok til at jeg kan ha den bak PC-en som jeg pleier å ha med andre ledninger på den musen som ligger der. Det er nedtur. Men den har utrolig fancy farger i seg som man faktisk bytter på. Den er veldig glatt nå, merker jeg. Sensitiviteten skal kunne byttes med å trykke på der. Føler ikke at det blir noe bedre sensitivitet i det hele tatt, faktisk. Så da har vi kommet oss in-game. Jeg trodde jeg kunne endre på sensitiviteten med å trykke der, men det tar jeg helt feil. Det står jo DPI der, men nå spiller jeg team, så nå tenkte jeg vi skulle hoppe der resten av gjengen vil, og det er som oftest Tilted Towers. Veldig kul, jeg synes den er veldig stilig. Kvaliteten virker ok på produkter, liksom. Det virker som det er en type billig plast, men det virker til å være ok. Så nå skal vi se hvordan jeg kommer til å bruke sidene her, fordi her bruker jeg in-game til å bygge med. Der er en team. Ok, han ble skutt der. Jeg går inn der, for jeg så teammatene mine der. Der tok de... Det lugger litt i musene jeg drar til si, fordi at de har jo ikke veldig lang ledning. Han reviver han kompisen der. Nokka han inn der, mulig. Musa er veldig grei i hånda, sånn sett, merker jeg. Jeg skal ikke klage på den. Den passer veldig bra i hånda. Fortsatt veldig imponert, så tross for... Virker som... Noe. Ikke ta tingene mine, da, dude. Bra jobba. Kom inn her. Spiller vi faktisk ganske bra. Jeg tror ikke jeg har spilt så bra noen gang som jeg har spilt. Nydelig, da fikk vi noe annet. Jeg bare renner i kvilsen, vet du. Nei, så tok hun nok av meg. Da hoppet jeg litt ned inn i game og sånt, og da greia er at nå skal jeg se hvordan det er å bygge. Ok, 300 buds. Det er en som åpner siste der, det er nettopp. Ok, la oss si vi hadde liksom blitt angripet her borte da. Da skal liksom... Ja. Eller reagerer jo ganske greit. Der. Det er litt ekle, men det går absolutt. De reagerer jo ganske kjapt, som du ser.
Men jeg liker ikke helt, de er ikke så faste. De skulle vært litt stivere på en måte. Jeg er litt vanskelig å forklare hvordan, men de skulle liksom vært litt mer sånn. Men absolutt ikke alt for ille liksom. Det er ikke lov å trykke på. Det kan være at jeg får det uvant, eller fordi at jeg er vant til at mine er mye mer fastere. Mine er bare sånn, det klikker inn, det er ikke sånn der løse som det er. Men, ja, men hva skal man forvente av en mus til 50 kroner da? Bare det at den lyser er jeg overrasket over. Så alt i alt. Litt ekle knapper på siden der, men du kan absolutt spille med. Det passer veldig godt i hånda, merket jeg også. Som dere så, den reagerer som man skal. Perfect. Den er fancy å se på. Jeg synes i hvert fall det at den skifter farger og sånn man ser ut nå, ser det ut som man er litt kuttet og sånt, er dritfett. Det hjulet der er overraskende bra. Om den er verdt 50 kroner, definitivt, absolutt. Jeg kommer til å bruke den her på min laptop når jeg skal bruke den og simredigere videre og sånt, definitivt. Jeg kommer sikkert til å prøve å spille mer med den, for det gikk jo greit. Jeg synes jeg spilte greit med den. Ikke noe problem. Trenger du en mus og en billig mus? Absolutt verdt penger. Det eneste som må tenke på at leveringstiden er treg, da så trenger du mus nå, så lønner det seg å gå og kjøpe butikken. Det tok meg 2 uker å få den i posten, cirka. Forventet leveringstid var på rundt 4 uker, så den kom jo 2 uker før den var forventet, da. Eneste er den DPI-greia, den funket ikke, da. Musa er sinnssykt rask, men det gjorde meg ingenting. Du stiller på musinnstillinger på Fortnite, og hvis du synes det er for ille, så bare stiller du ned i Fortnite. Anbefales? Ja. Vært penger? Ja. Uansett, har du noe ønsket noe annet du har lyst til å se meg teste ut? Og så snakkes vi igjen i en annen video om ikke alt for lenge, folkens. Ha det godt!